mer fyrir kjemur det seg som at folk slett ikke elskar sannløyga. Altså, jeg opplever til fer etter fer at sida sammen ved tryggvande folket. Det er de fleste er tryggvande. Og så, hvis jeg prater om Bibelna, eller om andlige ting, og det kommer inn og pratet kommer inn av bibelspurningen, til dømes hesa nudjo bibelna som nu skal komme ut, som av hverdagsmalet, tøyt etter onkrar danskare, slætremåls, biblio i gassareien. Og ja, folk vet hvor jeg og hver jeg stande. Og så hoksa man som så, la meg nå bare. Det annakvart flik vi holdt opp her, edla, ja, de vet hva det mener, de har hørt meg. Jeg har sagt det før, skal nå øyne for til å vinda meg opp en øyne før. Men så kører prate, og så sier onker, hev du ikke onker vimersing til at det er. Og så akkurat som så dette kagland etter hus. Og så kommer vatten i gli. Så börjar man å tåsa. Så fer man atter til det at det er två tekster. Det er egentlig två bibler. Fra reformasjonen til 1841 varda den antiokiska, bysantiska teksttypan, så igjen 1841 det var en annan tekstur. Så sier man til å vite at Luther, hvis han kom her i det, han er i tjenst vi hverskje bibelene til Dahl, edla Victor, edla snatchemålsbibelene som nu skal komme ut. Han er i tjenst vi først King James. Hvis han spurte hva stender her, hva ord stender her, hva stender her, hette tar rette teksteren. Han er i blåstempla først King James, og han er i svartstempla. Atler er av bibler som finnast. Tøy som sagt, tog skifte skinnara i 1841, ta for alt ta høyla iverordna, iveratan alexandriska skinnaran, fra tøy bysantiska antiokiska textus receptus, masoretska texts skinnaran. Og tar man så sier det her, visa mennar, visa falskene, det er akkurat som de får en stink. De blir ærlig til orsk. Hvis jeg prater vær om akkurat anna, hvis jeg prater vær om hva som helst anna, og hvis det bare kort i sin latta giren, bare hehehe, så var folk ikke sittande. Men ta inn og ta en grøt her i sandløgjen vi lagt av båret, så får det som stink i anus, og han har kvuslet på reivene, og de færre som proppar, og røyma fra båren. Jeg sier at fer, atna fer. Vi er ikke bare 8 bår, men öll bår. Öll bår. Og jeg skiljer kvita til tog, at de innvavstrei inn i religionspolitiskt skjegg, lokalt, og sånne, nå i torra andliga barlast til missionshuset og falskene. Det er det ikke som er. Det er det ikke vært i åravis, så gjerne begynner jeg tøya. Så det ble bare alt klippet av, jeg ble utbekket av bare alle stedene, ikke tolter. Og så får alle mine tragrer, ja, det får bare alt inn i King James Bibeln. Bibelen selv mot enkar. Og til det som gjør meg føranfyr og gjør meg fralsa nok til at tåsa, bare altså,
tåse bara. Hvis jeg skulle tidsi litt fri hæsun og bøya nu, hatta må ikke sia, hatta løys ikke. Ja, så var det bara religionspolitikker. Men tog betur så veit det at jeg stande ui sannløganon, av sannløganon, vi sannløgan, og kan tåse han om disse ting. Og kjenner han tvørste jøknen. Ja. Men ett annat som jag skulle säga till att folk som nudge till att det vet att det släcker, men att det höra det och ta skilje väl att det får en skälk och det blir simpelthen för negvt att de är fördöja. De klarar det inte. De klarar det. Det höra nu har vi hört nog att det kan inte passa. Det kan inte passa. Kan inte passa. Tar man så fortell dem til at det två grisker tekster. Og teksteren underliggande begge Dal og Victor og så nødje bøyblene som nu skal komme. Som her i Trøndheim hever tøyt. Som er bedre, som er nekv bedre avgjørst. Ta man säger dem till att det kvar sån griskur texter och den texten som underliggande för bägge Dal och Victor en korruptur texter. Och jag kan prekva det. Jag vet att han det. Han från huvudstøyen i Gnostikeren och i Alexandria och i Egyptalandet. Han perverterad och det kan visas talfrøyliga. Det är något som heter bibliomatik. Till vårt matematik till talfrøye, bibliomatik till Guds talfrøye. Det finns i underliggande texten och bägge Gamla testamentet och Nudja, underliggande för King James, finns Guds matematik. Här som allt från början till ända kan dölas vid tjej. Ödl år, allt. Bæg i allar bøyblene, og i Gamla testamentet for seg, og Nya testamentet for seg. Du tenker et år, du råkner, du teller det opp, til han bøydes for seg. Allar stand, og i hver en avsnittet, men til bare i Ben Chaim, masoretiska Gamla testamenten, og i Textus Receptus, Theodor Besa 1598, edla utgavene tja. Elsevirbrøren fra 1633, Pastorus Øysene, hon själv Robert Stefanus fra 1500-tallet. Det här så rävla lite moder. Och tar man damer att spotta Erasmus, men Erasmus han börjar ju att göra en standardutgåva av till hävnen av manuskripten som öde Textus Receptus här som nekv han rit. Men det blir finpussa og grøtt og etterhukt og finpussa og polera. Og så i 1598 tar Tutt King James tøyerne teksten tja Theodor Besa, tar Tutt han tannteksten. Grunnleggjande. Men etter kan av han, vi øren Bibelen og øren gamlen tøyengun østene, tar hilse ikke bare innenfor grikst. Tar hilse innenfor alt som er godt, rønt og allutdande. For at etterprøve det hele. Og gjøre en enska bibel hos du. Ja. Nå, tar man så fortelle dem det her om Guds matematikk og alt det her, at hon fullkommen og tar man teksten som ble brukt fra reformasjonen til 1841, men så hever tåget skift skinnere, og nå kører det etter en korruptun griskun tekster og korruptun Gamla testamentet Stuttgart som tusker tekstkritiker hava pervertera Jodolf og Rudolf Kittel menn som var høgre menn Hitlers korruptera av Gamla testamentet og under 1700-tallet og til den teksten som enn vil bruktur
Det er den teksten som David tog. Søren han danset det til. Jeg vet at jeg tåler det slett ikke at høyre. Men det er sannhet. Ja. Det er jo, og så sier man da om det at det er jo 8.834 år færre ut i alexandriska teksten enn ut i bysantiska, antiokiska bysantiska. Og i Nya Testamentet, til lukka nek som 4. Petrus brev, det har det omgang i hors fyrir, men det passar. Det kan teljast, og menn har talta. Ja, det kan gjerast opp, altså. Så nu har man telter at etterkanna ötlis tingene vi. Ja. Når folk klarer ikke å melda det. Men jeg klarer å melda det. Det som jeg ikke klarer å melda til liggen og hyklaroi, det klarer jeg ikke å melda. Det klarer jeg ikke å teka. Jeg har 24 du. Og jeg tørger ikke til at folk stender ut og vil bare stande ut og vil ikke høre sannløkken. Men så man øyne seg, vet du, jeg har, det som man sier, jeg skiljer og jeg klarer roma og jeg fyrirgjevet til at folk får sjokk og rymmer bort fra og ikke, du vet, at gjemmer lukka luft. Det kjenner jeg til. Jeg kjenner også til at det er. Men det som ikke klarer, det som ikke har varkon fyrir, det som ikke fyrirgjevet, det nei, fyrirgjevet det ikke, det ta i folk hever hørst og se og vita og finne alt forklara og lust etter öllum videoene som jeg har inni av KJVFO og lust etter öllum som jeg har sagt i Aravis og void alt men de velja det fra tog jeg de velja kvært det religionspolitiska skjedje det må ikke klippast av torra art, torra støva torra posisjon og i samkommende og alt det her. Og så næst før man snakker ved det, så det sterskere tilhengere av James White. Jeg har lyst til tråden og henga krøsjer seg fast i ødel til Alexandrisko, ødel argumentene til Alexandriska skolan, argumentene til hagro tekstkritikerne, James White skolan, OBS og Nessel og alt det. Og vreka King James. Ta har de vreka med. Ta vi ikke vinner mer. Det ikke nok å si at jeg ikke kjenner det mer. Jeg vil omgående kjente. Der ble vi lykka nøyeleser som Jesus verer. Vi tar som han kommer å si, jeg vil aldri kjente kun. Ja. Men god veit at slukum falskje nøy til omvendinger. Jeg synes ikke så snart på at man hever luttla viring for Guds år, så har man luttla viring for gode. Og så kan møgnighet være møgnighet, fløyt jo det. Folk helder til at være fast inngrepen og en møgnighet, akkurat stepen av møgnighet og de falskene som her, at det å være Kristi. Hvis du helder til, så kan du halde til, men det helder jeg ikke. Nei. Det har vært mer synd at valgt til og pom sannløkene som jeg har sett.
sannløygan teksten, sannløygan Guds ord. Det var en pris som jeg måtte betala til mitt kall kravde det, og krevde enn. At du velger Guds ord, ta røyna Guds ord, og at verja til, og at tøya det, og standa vitta, og tala fyrir du fram alt. Bokstavlig alt. Fram alt. Så stand jeg her. Det kan kosta alt annet. Alt annet man færa, hvis det må, men det fer ikke. Omgantøy. Simpelthen. Hundra at benchen. Han halte meg vel han fortalte ikke hvor jeg tog så hardt og alt det der. Røysen han så opp hygger etter meg. Lutt i hundren her. Ja. Men, ja. Det stender her til Titus. Fyrir Guds ord, that the word of God be not blasphemed. Vet du hva det to blaspheme? Det at spotta noe som høylagt. To blaspheme, det at halgespotta, du kjenner til halgespott, etla gudspott. Halgespott, gudspott, det av samme støye. Her har vi et tøyt som at Guds ord veri ikke gudspotta. Tøy at ett av Jesu navn Guds ord, det vil si, og han bor i sin ord. Du gitt av Guds ord. Les Hebreerbrev 4:12, så stender det Guds ord måttmykje og kvassere nekka tvojeses for. Gætande i jøknen, skiljande sundur sval og anda liremerk, og en dømar av raven og hoksan hjertans. Og det ikke skapninger som fjaldur fra Asjon hansara. Det sender hansara på en tatt nå. Neither is there any man that is not manifest in his sight. Så Guds ord talar om seg selv som om en person. Ja. Og ta røyna Guds ord øynaste høyleie lodren av gjørende. Ongen døybefontur, ongen kyrkja, ongen pave. Det det øynaste som du kan stek og sia heter høylagt. Tu øyde føreska King James høyleia Biblia. Holy Bible. Hon Og jeg forteller Østen Falk og sier til at i mannens vis så gjør det rettleseren ikke annet enn at sida vi telt og telja kan etter vikovis, jeg vet ikke, han gjør det kanskje ikke utelukka bæra til, men i et lengt tøyerskøy gjør det han til vi er møvelig år. Jeg kom tankar om okkur, så ber han kanna til. Og så ble det talt, teltan talte hvordan ofte det kom fyrir i enske King James, og så i første King James, og det skulle være lykka til. Jesus, Kristus, God, frelsare, jeg vet ikke, Jerusalem, og imisk år. Tog at jeg har hørt det, og jeg har lyst til en artale og netten, om det at og i teksten underliggende for King James, og i King James disse tølene fullkommen. Det kunne døyles ved skjei. Hvordan ofte Jerusalem kommer fyrir i Bibelen kan døyles ved skjei. Hvordan ofte Jerusalem kommer fyrir i Nye Testamentet kan døyles ved skjei. Ikke i Bibelen til Adal og Victor, men i King James. Og tog også i første King James. Hatt Guds fingra merke. Guds fingra merke det her. Vet du hvor? Det blir så mye av meg. Tog at
Tog at ungen klarar at skriva en tekst så som Gud hever skriva sunna bok. Det var en maver som at Ivan Panin, jeg var talt om han fyrr. En russisk matematiker som i 1840 til, jeg vet ikke, sørst i 1800-tallet. Han var altså matematisk geni, flåvid, og han hei hørt fra jødenen at det fanns et innbyggt evnaturligt matematiskt system i Bibelen og i teksten. Og han börjar så kanna, han läser och om att det fick sin ravid om det, och fick så blå på tonna som man säger, och lärde sig, jag vet inte om han lärde sig målene, men jo, ta må han ha gjort, grekst og hebraiskt. Til han fører ut noen teksten, og brukte 18 timmar om dagen og i 15 år. Han brände ut av det, simpelthen kors i senk, og skriva i 40 000 år. Jeg halte det. Halte av så løs. Om det her, og skjelfeste det alt det som han kan i det. Han kan i hver en setning, og hvert avsnitt talte året og talte det og råknet det opp, og alt kunne bytas og skje. Alt, og så talte han hvordan ofte et år kom fire og i en bok, og i gamla testamentet, og fann det at du het alt, og i Bibelen kan bytas og skje. Simpelt enn alt. Først er et øyneste nykkeprykk. Hvordan ofte gamla testamentlige profeter nevnt i Nya testamentet kan bytas og skje. Hvordan ofta Jeremia kommer fyrir i Nya testamentet kan bytas for skje? Hvordan ofta Moses kommer fyrir i Nya testamentet kan bytas for skje? Men bæra og i textus receptus, som den rette teksteren, hatt er Guds fingramerke. Hette er teksteren. Og så sjálvan det blev det så, evast du sørst du at det er ein måneder og mellom tver utgaver av textus receptus, og her det arves i her, og så kan du telje etter, ja, hver nu tar natt teksteren? Tog at her kommer et år av mangla, at her stender et annet år, i stedet for at år akkurat i her som fører noen, så kan du råkna det ut, og så finner du at han hei tar rett utgavna, til du besa til dømes, hei just tar rett utgavna. Akkurat i 2 år noen, bare hatt a lutla petti her, så kan du finna fram til ta du hever ta i hånden som du varst nästan du varst det hatt eller det hatt så kan du finna det hva det er. Det er her man stadur det. God hever varvås ut år fullt komelige påfrukt eller ikke ikke ui kvært disse kritikerne Tosshødd og Nosshødd og Asen. Jeg kallar Asen, jeg kallar Tosshødd, godsbåtande Nosshødd. De kunne skruppa seg der fra min ansikte. Jeg vil ikke søtja der. De får bæra mot blå opp av kauka. Og jeg råkner der som tænare sat. Jeg råkner James White som en tænare satans. Fullt komeliga blindavur. Ja. Ikke tekken å si, jeg råkner hverstje bøyblene til Dahl, eller bøyblene til Victor, eller jeg som her i Trøndheim, nu gjør ut, levd ut, råkner anker av tøymon som Guds år. Men tar innehalt, tar sia nok, tar djeva nok av kunnløyga til at sutja nokkur ting, til at kunna komme til trygg. Men det kan en traktat òsne. Det kan en vittnesbord òsne.
Du kunde gått färre till Afrika utan en bibel och bara stilla dig och bara fortalt det som du varst om Jesus. Men hvis det var rätt, det var rätt lärdur och prätiga till rätta till väsentliga tingene, så kunde människor bli frälst bara av tog. Sjåvande. Men, ta ju god till lov av varva dessa år, hva det så? Ja, jeg vet hva det er. Det er Ben Chaim, Gamla testamentet, Bomberg, 1525 og 1530. Første utgave er 1525, 17 utgave er 1530. Altså, det er prentingen av det. Det er ikke, ta kom ta teksten ikke til. Det var en prenting av en tradisjon, man kallar det en tradisjon, men det er en tekster som varvøter. Her er den masoretiske teksten. Det er den røyne utgaven. Det her er en andre utgave som heter Ben Asher. Det er ikke den røyne. Jødene vet det her. Og King James tog gjerne visste det her. Og jeg vet det her. Og nå var det stort østene. Og Nya testamentet det er textus receptus. Ikke Nessel, ikke OBS, ikke Veskott og Horst, det er alt det samme. Det er, du vet, altså, samme soppan, samme svanse. Hvor blir det vi er så myst? Samme svanse, vet du. Ja. Og det er det som er utanfor textus receptus, det blir et virvar. Til 80 år og et annet neste år, og til omgående livet, til man endeskåast. Men innenfor textus receptus, her er det akkurat som det kommer til en åtter. Det er funnt. Her er ikke slupper i. Her er det funnt. Det er ordentlig spent. Det er en fast spent kjeta. Det er hatt året, eller det, lett dere finne ut av det. Lett dere avgjøre det, og så blir det avgjørt, og så er det bare ferdig. Og ikke må jeg si. Det er her King James-bibelen er. Hun er avgjørt. Her er hun ikke kommet etter. Hun lengst siden er avgjørt. Kritikerne kom og sier at jeg tar finne 8 år i King James-bibelen og Johannes 12. Og det er fold, eller det var også annet enn fold øynafyrt, du vet. Og i Seidjandra ble det brøtt til fold, men åren til var det et annet år. Og til 8 år, du vet, som han sjåver Blaney halvtid, og i Seidjandra som ikke tror ratta i, du vet, åren til det var akkurat sinter, men her kom det året på plass. Men så kan du bli 100 av oss her er ikke årbrøtt, bare stavsetting. Men her er altså 8 årbrøtt. Og vi som er King James tryggvande, til jeg er en King James Bible believer. Jeg tryggver til at King James Bibelen er Guds år. Ta jeg her vi henne, så pust du hverst jeg lærer grikstøy breist, det gagnar meg hverst jeg til eller fra jeg lærer grikstøy breist, til Guds år er King James. King James er Guds år. Tøy at einhver tekstur må kunna tøyast. Og han kan tøyast. Og kritikeren sier at vi trykker på en dobbelta inspirasjon, og vi trykker slett ikke på en dobbelta inspirasjon. Tar to som second inspiration. Vi trykker at høy er god gav sitt år vi uiblåstre opprunalige, men at han var varvøyta. Og at det kan flytas fra mal til mal, ta i god kallar og er uitui, og er vi uitui, og løyer tei eller tann eller tøyr. Nå er det lett å kunne si tøyr eller tann. Hikk etter
Öllum som har haft vi Guds ord å gjøre. Du finner ikke ett kone for å knekkast den. Ikke et øynast åt. Angan under reformasjonene, angan tøyer av King James-bibelene, ikke øyn som tøtte reformasjonsbibelene til søgne mål. Det var alt menn. Ja. Nei, det som sier der til at ta i god kattler og ta han ut, så kan han kan djeva, hvis du en tøying Guds år, eller det bare fromhandritene. Nei, det stendt skriva at all scripture is given by inspiration of God. All skrift given vi uppblåstre. Det ikke bare opprunna handritene. Til å si, hever du skriftene, hever du et godt, avlidande, trofast, samvetskusamlet kopi av skriftene, så det givet vi uppblåstre, Guds andi utøy. Det givet vi uppblåstre. Enska King James given vi uppblåstre. Og førska King James given vi uppblåstre. Anna kort den til, eller den ikke til. Og hadde jo blått hun til. Hun til. Ja, jeg føler det så. Jeg setter meg her og leser. Førska King James her. Enska her. Førska, enska. Og med tar ikke føresko opp i hendene og leser tudje suger, eller om tar ikke ensko opp i hendene og leser tudje suger, her ongen monor og. Ja. Sjåvande, nu har vi jeg har lyst Bibelen øyne for jøkken som innført til prentingar, og nu har vi ærefer. Sjåvande, jeg har vi skrivet ankra notater nyer, jeg har vi iPaden litt sånn her. iPaden under her. Ta jeg leser jo måten han for en oppklang 6. Lese. Tudje suger, ikke lukka kjøtt, les det mer speklige. Det teker røysene, ofte har en annan tøyma. Jeg leser det gjødla, omhyggelige. Jeg studerer det ordentlig nå. Tudje suger, Arne for Lærbøys. Og så støyt, jeg har støyt mye av okkur, så jeg har skrivet nyer, og det som og en, altså, foil ending, det skulle vi eller et eller annet, hvor stendt hatt du fløytal, hatt det var øyntal, okkur såret. Jeg har støyt mye okkur ting, det har vi så skrivet nyer. Og det ble så rettet til æreprenting. Til seg føreska King James ikke lukka nek edla. Hun ikke lukka nek skurka og edla som enska sjående ikke til. Men hun det som sier til det, at hun er her a lukka av altså tvost. Hun er ikke her nere. Det er Bibelen som Dalle Victor. Og ikke snakke om seg snakkemålsbibelene. Gjera Trøndheim, hun holdt ned i flauren. Men først King James her oppe. Selv sagt du, det så lydde at det er funnstidlingar. Akkurat som det sørste funnstidlingarna av Textus, Receptus og Arren. King James-bibelen var tøyt. Det lukka som hette året her, et år av hver blæs og jo, eller en feiler av hver blæs og jo, lukka hatt årene. Så ta det kommet med mal. Det hun her. Og det kan jeg sia og heva gaua samvisko til at jeg vet at det så. Det altså, jeg har sett av vi mun egnu egen. Så ikke det daglig av vi mun egnu egen, det så.
Og et annet som jeg husker om, det er at en engelsktalende personer, eller en person som dår engelsk, som börjar lese engelsk King James, Bibelen, han må skolast, han må lære det her, og det kommer ikke bare overnight, du vet. Men han kan skilja det fra første løt, altså, det er ikke her ute, det er lydsynder. Han må tøtja seg etter, du er lydsynder. Og han må engasjera høyland, altså. Han må koppla seg til, og han må vilja. Og her det krever lydsynder, men gjør han til å gruper om henne, og finner det av hva hun er for nekka, hva det er for en bøk, ja, så vil han elske henne. Og så vil han blekke atler henne fra seg. Det hender vi mer. Det hender vi mer i 2006. 2021 så kallar jeg god mittla tøya. Og i et halvt år sette og jeg tok Dals av tekst inn og ville rette han til King James, det er ikke slett ikke. Så 28. mars 2009 så begynte jeg tøya King James. Tryggte jeg til jeg begynte i Danmark. Så kom jeg hjem til Førjar, og så gikk en vik, og så førte til Oslands. Og så tog jeg i Oslandet. Der var akkurat som ur Danmark til Oslands, og så til Førjar, og så fullt denne kassan. Tog det Nye Testamentet på 1. måneder. Og rattleste i 20 måneder, så førte det brentinger. Det var 24 jøk til Nye Testamentet, og det førte brentinger. Øyne for hver måned. Og så bøyna vi inn i holdt for gamla, og det tog de på 3 år, og rattleste i 3 år. 8 år til sammans. Av slite. Jeg leser ikke hva du heldur. Det er sannhøyt. Ja. Nei, Bibelen er årene ikke god, vet du. Og jeg har lengst siden sett til at år og i øynene måle mest er noe helt avvist. Du kan hitte etter en åre. Du kan hitte etter det etymologisk, søvelige, og hva det mestjer. Hva mestjer hette åre. Og spotterne snakker alltid om til at år brøyta mestjing. Somme, ikke ødel. Og tar man rører seg innenfor det klassiske, hvis du tar du rører det innenfor til døms King James-malet, så det hvert året mestjer og i tøtjelige. Hvert det mestjer og i stovnen. Og det er lykka mykje at ja, til dømes conversation. Og innanfor King James-bibelen så mestjer det Ætfyr. Og inni ui tog òsne samtala. Men og i brøya forstand ætfyr. Lufshottarlega. Og det var ikke brøyt. Det mestjer i King James-bibelen ætfyr. Og først var kanna og òsne lese om det året, så finner du det òsne i årabauken at det kan mestjer ætfyr. Men i King James-bibelen det brukt på den måten. Og sørst du, ta en bøk ble gjørt og hun ble støpt, så kan du ikke døme henne etter, ja, men det er brøyt, og du vet, nei, du må lære bøkeren egnu definisjoner og egnu rammer. Du må halda det innenfor bøkene sjølva. Det måste du. Det måste du. Det måste du.
Helt Florida, du. Helt hon. Ja. Hon pur öjning. Jag hade en prumpa. Jag luktar öjligt nämligen. Jag vet inte vad det är för något. Men, ja. Så en dansta till. Og der stendur også skriva florifinnar i Bibelen at every word of God is pure. Sars du, det og i øyne kvar mål er det alltid onkra brøytingar, onkur år flyta seg sintur. Men hvis du rører det innanfyr faktuella møyning, faktuella tøytning av hverjun lije, og du ikke brukar år som som vera brukt og i øynun tøytningen, men hikker du etter dem som er det nek anna. Til dømes avfører. Det er mest for 120 år siden, en som ikke kunne brukast. Han avfører. Det vil si, han var ikke fører for nekka som helst. Men så brøtte det av en misforståelse. Du folk ikke hoksa om hva det er søtt, og han avfører. Og i det sier vi at han avfører, det er mest egentlig, vi burde sagt, han sera fører. Han fører han med, han fører for hver som helst. Men så du setter du det inn i faktuell tøytning og hvert år, og hoksar om hvert år, og ser kritiskur og i tøy hver år du brukar, og hver år du vrekar. Og du bare heldig det innenfor det faktuell tøytning av hver året, og velur bare røyn år, røyn avspilt år. Jeg bruker ikke hatt år her, du hatt år ikke røynt. Jeg sier akkurat som her har vi øysene valgt. Du finner en åralista inn i KJVFO, vi er 15.000 år. Jeg begynner i en bok, en luttlar bok, som jeg skriver i, da jeg begynner i tøya, hun ble fått, så begynner jeg en alfabetisk åralista, som vaks, og hver jeg vil lærte et år opp, jeg gjør det hvert år, hatta år er det beste for hatta King James år. Så skriver jeg det ui her, for jeg ikke skulle glemme det. Og så hvis jeg har 2 alternativ som var øyne kunne brukast nastan øyla tatt innanfor omgans loop, så skriver jeg det øyne her. Og så kom jeg atter, hatta år, ja, kvart. Så slærte jeg, så at jeg har årelistan åpnet hver morgen da jeg tutte. Og jeg får kanskje 12 for inn i årelistan, hver er for tuttjene ble så jo. For at etterkanna. Og for å få det beste året, for at det skulle være bare som best bare til. Tau ikke slavist, men som prinsipp. Og så anker det kunne være man valgte å bruke alternativet og ikke det første året. Tog at det året sett bedre og i tog forløpene, som man sier. Og i tog sammenhengen, og i tog setningen, og i tog versen. Så gjør man det. Men medvita. Ja. Så det er at menneska, nei, det bruker man ikke. Det året kan ikke brukast. Man brukar mævur, kallmævur og kvennmævur. Og mævur, grunnleggjande er bare mævur. Og er det nekka som hever hoa bergast om det, ja, så stendet det fra grått og i åralistan menneska, nummer 8, mævur, nummer 2, nei, mævur, nummer 8, tøtninger nummer 8 er mævur, tøtninger nummer 2 er menneska. Og så kommer året menneska bare slett 4.
Det kommer øyne for fire. Øyne stand tja Jeremia. Her som året people stendur i King James. Det kommer bare øyne for fire i King James Bibelen. People. The people. Halt igjen. Ja. Og til dømes avfører til som omkant fire. Og andre år som du varst. Du kanst rønsa eit mål, du kanst rønsa eit ting. Du kanst rønsa, du kanst velja hver år du brukar og hver ikkje. Det kanst du. Ja. Årene som vi har brukt i King James-bibelen slett ikke så nekv. Jeg halte det bare 6 eller 6 000. Tog jeg man vil selektiver, man har valgt årene dårst. Og som det stendig skriva, årene tja herran skur år. Det skur. Jeg vet at det slukt prat som at det fer fullkomlig for å bo i sommerfolk. Det halde det være til røynagass. Læg ikke pett ut det. Jeg vet at det rett. Det god sier det. The words of the Lord are pure words. Han sier ikke setningene. Han sier årene. Årene altså skur. Ja. Og først du atter til og hygger på hebraist, så det så helt utroligt at her det kvar bokstaver. Og år som sånt langre, de bygger på stittre år, og stittre år, 2 bokstaver, 3, 4, og ofte har det tydning atan fra østene. Jeg har ikke skilt det ordentlig, men jeg har hørt menn snakke om det. At her det kvar bokstaver. Og tydninger østene bor i hver en bokstav. Hver bokstav hever avsatt tydning. Ja. Det altså det. Føreska King James altså tøyd så løys. At det et år her, et år stender her i hesar bibelen her, ensko King James, som lydja og void Guds år. Og så det her, hva merker hette året her? Hva stender her? Hva bor i hessen år? Hessen åren noen her, et år. Hva det her? Ja, det heaven, så det himmel, det hell, så det helvete. Ikke det ikke. Det ikke. Hvis det stender god, så det ikke han. Hvis det stender Jesus Kristus, så det ikke bare Jesus. Så du, og hvor det alle veien fram til oss? Hva merker dette året her? Hva bor i hesten årene her? Så har man åralistar, så har man årabøker, og annars bare vi at hava lysjana støvut i nokre år, så har man lært det. Og kjøpt nokre King James åralistar, vi særlig King James åren, så man får alt de årene på plass. Plus til at man hever til langt og tver
bibler til, så man terliggjande. Jeg tar jeg sett og tuttet, så setter framfor det. Teltene. King James Bibelen la i dotjene, så har jeg 2 stålar, hver med vi stålen som satt i. Og her lå bibler åpner, så tog jeg der opp hva det årstender her. Dahl hatt året, Victor hatt året, gamla danska hatt året, Luther hatt året, Torskon, og så videre. Og så var det flere for inne i Mariekirken i Kyrkjebø. Her som da ligger en Gudbrandsbibel fra 1544, og den kyrkjen var åpen inntil 2012 eller et eller annet, så ble den stångt. Folk hadde gjort noe. Men det er altså åren til at jeg får ofte inn her, og jeg fotograferer i kritisk vers. Vet du hva den islandske bibelen sier? Der myndene har vi endelig kjente, og under mappo. Ja. Så løsner at man valgte år, de beste årene av kvarjemale, føreskund. Føreskund plus moms. Det er ikke bare at det føreska som nu vil snakka, nei, førest ned til sånne røter, altså, alle min attor, hvor langt attor? Attor til norrønt, attor til gåtest, og så, og i alle som førest skilt vi, uslengst, svengst. Ja. Og så sånna løytar, det besta, skuira, besta år. Så er det til også at man huksar, ja, men hatte året, merker hatta. Clean røynur. Pure så noe anna. Pure så løyta man, ja, skuirur. Det var skuirur. Så leser man la huksar og leser om den tutningen, og jeg var skuirur. Skurka til purify. Ja. At edla til, det ikke det samme. At edla til refine. Sørst du ikke til at år hava sånn tøytning og i mån til andre år i øyne male, og ta det kommer til et annet mal, så hava det øysene. Av oss tøytningar. Altså det år som bøgnløyes, fullkomlig parallellt, søystedlei, det var en bøgn, hette året en bøgntøying av hæsson, fullkomlig. Og ta i det året merket til, så det hvert år legger seg opp ettøy, hvert år legger seg opp ettøy, hvert år legger seg opp ettøy. Bæg og i tøy malen du tøy fra, og i tøy egna malen som du tøy til. Altså, at det var innlysande. Men hatt det som de klaug og rævtøytene sutja for boi. Tøy at det halda til at visdommer og klaugskaper alltid så rævelige, lengt borstru, og så, det er ikke for hvem som helst. Og hver møte en sånn palleba som så ikke det her, hvorst du kvart, altså, tingen ligger bøynt ved bøynene. Tingen bøynt her. Jeg så ikke det øyne og i min arbeid som tar i arbeid ved grafiskar snidgjøving, at de gau tingene de ligger bøynt ved nøsene. De gau fontaner bøynt ved nøsene. De gau formaner de tingene som rigga, de rigga alltid. Det bare at halda det til deg, og vite, ja, men hette og de gau tingene, de evig. Evig. Du bør ikke oppfinna det. Det er møte. Det er gass, det er luft, det er noe som og det og ferdig i morgen. Men det er evige tingene. De bare her. Og det ligger ofte en bøynt ved bøynen, ja, der. Du bør ikke løyta lunge etter dem.
Ja. Det är det. Og ett annat som jag vet folk tåla av alla myndligt till höra. Men är fullt vidande om det. Att tar man arbetar vid Bibeln och ger Bibeln så brukar man malet, men man myntar malet i ösnen. Man myntar malet. Jag smuja mellan halv 30 år. Och det är så kommen. Och jag har funnit på särskilt en sättningsbyggna som inte är till i förvägen, men han är i King James. Och han är så kommen för att vara. Og du kan si, ja, men det er så få som bruker den. Ja, Men ta i god kommer at åpne egen til at du kan øyne for. Og til kommer suttje til, Og vi bare spotta av han. Vi spotta av oss av bøtjene. Onkel kordan skrell, onkel les ikke ujene. Men så kommer det at komme en vetjeng, og god kommer at ta skølen i autokon. Og tykker eier kommer over oppletten. Og til kom alla sleve i første King James og pløa han i jøknen. Og skammast er at det nekkan til å ha finnes vi Alexandrist svass og gass, reivagas. Og til kom at elska Guds år, og til kom at tara i det, og gråta i det. Ja. Guds år vi Guds fingramerskja. Guds fingramerskja. Ben Chaim, Gamla testamentet. Textus Receptus, Theodor Besa, Nya testamentet. Textus Receptus familjan. Kulminera og finpussa og polera i King James 1611. Endaliga finpussa i 1693. Tøyt til førest. Vi skujrun åren, utvaldun åren. Modj, vekk du. Ta øyder jomfru. Maria var en jomfru. Kan jeg holde seg der? Hun var ikke modj. Modj kan ikke brukast. Tog at ta mersker og i første leie en avgift kvinna. Og i øren leie hun kan være jomfru, men det var ikke. Men jomfru sier at hun var jomfru. Og King James Bibelen sier virgin. Sier ikke maid, sier virgin. Gamla danska sier en jomfru. Ja, så sier først King James en jomfru. Sjalt om modj er ganske eldre, bedre, godt føres, Nei, her gonger man, her veler man, sier du, du sier at jeg har brukt svengst, uslengst, norrønt, gåtist, og tidsi simpelthen alt det høyla. Enda dangst, jomfru. Tog at man hikker på tøytningen. Hva merker det her? Er det røynt? Er det misvisande? Eller er det? Det må være det beste. Og only begotten til å være omgant i øynbarnet, til øyngittene. Og det har vi fra uslensk nøysene. For jeg så elskade Gud heimen, at han gav sån sin ein geten, at han gav sån sin hin øyngittene. Til þess at hver som av han tror, glatist ekki, heldur havi eilíft liv. Denn so hat Gott die Welt geliebt, dass seine eingeborenen Sohn gab, damit alle, die an ihn glauben, nicht verloren werden, sondern das ewige Leben haben. Ja. Da lærte meg utan at i 1994. Jeg lærte meg også feir var alla tøyne utan at i 1994. Jeg har ikke livet til lett søyne. Ja. Så veler man til beste årene ut.
Og så vil bøtjen ta røyna krut, på en knut, gjør så vel. Varst du hva Tyndale vil sagt til vera? Av nekvun falskje, men de vil ikke utvitte, men de sier det, de sier det såløys, hemmelige. Tyndale fægeren at du ønsker malen. Ikke Shakespeare. Tyndale, William Tyndale. Det var den første som tøtte textus receptus og den røyna hebraiska teksten til angelst. Han legger grundarstøy under King James Bibelen. Og han fann opp på han brukte åra ræfylgjer som ikke var vanligere i enskund. Han brukte setningsbygdene som ikke var til, men han kom til. Han ble til. Og han grøyte, og engst åren til var mer fløkt. Det var sånn her kjælen, akkurat som togstyr. Enda vent, som i år for året ræfylgjen var merkelig. Men vi tar Tyndale dotte grekst og hebraist og latin og han dotte jeg suttja når året ræfylgjen best. Her grøyast, mest logisk, kraftigast, mest frametter ratta. Og så gjør han til av enskun, da han tøyte Nya testamentet. Og til brøyte enska malet. Han skapte moderne engst. Han brukte malet, men han skapte malet. Ta i føreska King James kommer å vinne fram i førjen. Ta kommer hun. Han kommer å tråka Dahl og Victor. Tar av Bibelen, han kommer å tråka der til helvedes. Og altså Bibelen, at det spottet tja Trondheim. At det spottet av en Bibel. At det ikke er Guds versk. Jeg sier til kun sagt, jeg lett ikke hva til alt det. Jeg tog så sannløkene for sannløkene skilt. Jeg har jo ikke annet. Jeg har valgt sannløkene fram om alt. Han øyer så. Han tog seg utvige. Du skammes ikke vi han helter. Mitt eldste råd King James Bibelen. Min pastorer King James Bibelen. Min kyrkja King James Bibelen. Ja. Det Guds rødt. Og det ikke her vi sagt at det ikke er samfunnet av nøkret tryggvande, det vi så sannelig. Men jeg velger til omhyggelige. Og som jeg sier, jeg lengst han sier til at de tåler ikke høre sannløkene. Jeg sier det vidt at hvis Luther tykker at kyrkjefeir, tykker at lutheraner, hvis han kom her, så han tjenest vi først King James, og han ikke tjenest vi ta Bibel til bruka. Det tåler det ikke høre. Ta røysa disse, som til jeg finner en kvustl oppi anus. Det er jo det. Tog har vi vært medvidet om det at har man tog til rødt i Bibelen, så man inne i umalen, man også i omanfyrer. Man framanfyrer. Man bæg ut og som så under, man under av og sånn. Man undergiven til at det heter mal til tog til. Førska King James altså skriva førskon. Men ikke snatchemalsførskon. Og ta førska mal ui her, hever omkant virt hossa, det var ikke vel. At det førest King James mal, som selv har skapt. Og folk sier hon ovensk. Kanskje. Hon sier akkurat det som enska sier.
Och det är inte skam. Det är stolt, eller inte stolt, men det är glädjest iver, fägnest iver tog. Det är just det rätta. Og du måst ur en dagligdags spår, du måst inn i et avvist spår for å kunne bruke henne. For å få gagn av henne. Men det måst du også i ønsken. Bruker du til ønsken, så måst du inn i henne, du måst inn i male i ønsken King James. Du måst lære det, du måst og hon verer bara til dyrabærere. All myndeliga dyrabær. Helt ekstremt. Og de som har sett det, og vet du, de som er kommet her til, de som blev King James only, de som blev King James Bible believers, og som har sett det, de har ikke skålene til av egen. De har sett noe. Og de bakker ångene til atter. Ikke utan de faller fra fullstendig. Men så langt som de har sett det, og så langt som de er varvått, og så langt som de er standande i trunnet, så kunne det ikke være noe annet. Ikke utan de er fullstendig dom og bort og avnokta sannløkan. Det er det som jeg sier, at jeg ser omkrassløkan. Du vet, jeg elsker ikke sannløkan. Og det, i ødelen for min hjärsta, jeg kan ikke forstande hvordan slukker kan leve ved seg selv. Nei, du må skilja med oss, du skilja med rett nå at jeg er slett ikke med å gå en samkommeløyve. Og jeg tåser en rigg om det. Og lærst, og hvordan eldstara skal skipast, og hver kan være pastorer, og hver kan lære, og ditt og datten. Hvis du har lyst til noe etter meg, som jeg har tåser, så stod 5-6 årene. Men jeg vet hva er hotnastøyner, hva er berande i atlen, og hvordan nøye det er at du har en absolutt endelig autoritet. Fullkomlig, og at det ikke er slupper i, at det ikke er, at det er hette det, og vi lust til å sette noen øren. Vi har Guds myndeløkka, og det er ikke alt det som Luther skriver i. Nei, det er Bibelen. Reformationsbibelen. Den rette teksteren. Ratt tuttur. Det ber til at du er ratt. Det ber til at du er ratt. Sars du, hvis du sitter og studerer i enske King James, leser i Salma, til Salma 8, vers 5, og så sier, hva stender her? Så leser du, og så jeg sitter så snart i Aravis, og så ligger en bibel her, og Dahl ligger her, og Victor ligger her. Så fikk det Victor, stender slett det samme. Dahl, holdt det hundan til. Så er det ikke det samme. Det som ikke er det samme, det er ikke det samme. Men nå du finner føresko King James, leser du i ensko King James, salme og at verset her, og det stender såløys, akkurat handan, hese årene her, og det var akkurat handan tøtningen, hesen pastor manglar ikke, hatta er vi, og hatta er vi, og hatta er ratt. Ja, men takk så føresko King James opp, og les, og vet om det ikke er, hatt er her, hatt er her, og hatt er her. Det er alt her. Ja, hver måneder er så om jeg får i jøkkenen, om jeg har ferdig i jøkkenen Ben Chaim og Textus Receptus, og jeg enda i føreske King James. Som hver måneder er at høy
Og jeg bare tog i enska King James. Her er hun ikke monera. Så du, enska King James er fullkomlig avløydande i kvarjen året. Hun er så røynt, hun er så etterhugt, og hun er så prøva. Hun er steget røynslene av tøyerne tonn, hun er steget 400 år, utan prekva en feil. Hun stendur, hun fer omgang ved. Hun er klettur Guds års. Så kommer førska King James, og hun setter seg bare om han og hana. Hun setter seg bare på hana. Og hon er bara lika som hon alltså. What you see is what you get. Alltså, det som ständer här. Fullständiga lika. Bup, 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 och bup. Bup, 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 bup. Og så det skal ikke komme å si mer at det ikke er godt nok. Det er godt nok. Det er til rette. Utan krigsstøy breist. Hoksa der til. Ja. Det er Bibelen. Fullkomlig rett. Er enska King James rødt? Er hon Guds år? Er hon Guds uppblåsta varvøyta år? Ja, men så kan du tøye henne. Og legg merke til at King James Bibelen er tøyt til 300 bibler tøytar fullkomlig etter King James fra byrjan til enda. Og over 1000 som er tøytar etter King James partvis. Tøy at engsttalande troboere lyda så fast av henne. Men vi tar Guds år. Vi tøyer King James Bibelene, og tar hon tøyt, så er Guds år kommet. Og nå er den østen tøyt til først, og Guds år er kommet. Gjør så vel. Guds fingramerker. Bubbelup. Så er det jo. God hever øyna bibel. Så er det King James Bibelen, hon kommer ikke ut ur lanir ur tømmare luft. Hon bygde jo Geneva Bible, og Bishops Bible, og Tyndale, og Matthew Henrys. Ja. Og det er en avvisur tekster som er Guds år. Det er ikke den alexandriske teksteren, eller det er ikke en samanblanding vid den alexandriske teksteren. Den alexandriske teksteren er den pervertereie teksteren. Den røyne, Guds Bibelen er den antiokiske, bysantiske teksteren som kallas Textus Receptus, kom over til Europa i 1533. Da i Konstantinopel fell, da araberne kom inn i Tauko, Konstantinopel. Og ur tog teksten kommer så bibler og akkara malen. Du får den danska bibel, norska bibel, svenska bibel, uslenska bibel, polska bibel, franska bibel, italienska bibel, hollandska bibel, og enska bibel, og så er. Her luktes det atler. Valera bibelen spanska fra 1604, hun luktes akkurat King James. Det er en tøying at de som teksten. Det er bare bibelen og tøymalen. Bibelen og. Men bibler yngre enn Øysand Øynefors, det er ikke bibelen. Det kunne kallast, det var snakk om versjoner, det var versjoner. Det er versjoner at du korrupta teksten. Men Guds Bibel, hon er øyn, og hon er røyn. Ja. Og som sier Janne, at høyen og førska King James er en så avfætlig bøgnløys tøying av til ensko, at det er for aller mesta parst år for år. Ikke utan her som man ser at heter ser særlig årafettelig, heter en særlig ensk vending. Man
Og det kan du bare vite ved å kjenne engst til fullnær. Da jeg var 15 år, ta du bedre engst enn først. Da du bedre engst enn først da jeg var 15 år. Det ofta enn ta jeg bygge og måtene der, at jeg velger å bygge enskund. Og så bygge enskund. Engst er fettelig meg lykka latt som først. Og selv om jeg ikke har bo i Østlandet i 14 år nå, så bor jeg her i 6 år, og jeg tog seg vi sånne som vi tog seg av FaceTime, just called det, halvann time. Og Østlandst jeg slett ikke hokse om det, det renner bare. Da jeg tog seg vi sånne som her. Og Østlandst akkurat som først ganga 2. Først et lite telt som kan stande inn i en større teltet. Østlandst spennende vujare til det større mål. Først det luttla for pikkelydet vårt. Så kunne jeg njøta godt av tog i tøyne og tutti og en så flotta kansleriska bibel som King James Bibelen er. Målet og årene og vendingene, det som her, at jeg kunne lære fra islandskon. Det gjør de ikke alltid. Og et avvist mat. Ja. Men hva er målet hun skriver? Er hun islandsk? Nei. Er hun svensk? Nei. Er hun ensk? Nei. Er hun gotisk? Nei. Er hun norrøn? Nei. Hon førisk. Hon hever sitt egna mål. Som du varst legger seg lysen utanfor det. Men du måst elska det. Hon krever det av det at du elskar seg. Hon til verd. Beit han enska og han føriska. Guds ord til verst. At du legger det etter å skilja det. Og at du fevner det. Og at du eter det og du øyer det. Du måst eta åren i her og i. Ikke bare 2 troi. Alt sobel. Du standa det skrasett her fremst i bautjene. Utgrøyna i. Ja. Du kanst hvis du vilt. Hon altså føreskon. Øyne hver som fer ungfolk fer au pair til dømes til Fraklands og et år. Onkel fer til Tysklands. Hvis det 8 år, 2 år, og i ungen år under vårt, så kommer det atter, så har det lært ham alle. Er du de ikke engst til jeg var tudjo? Da jeg var tudjo og et halvt, så du de engst. Det kom bare. Det kom bare. Du lærer det som du vil lære. Ja. Og til at lære 100 år som du ikke vil lese for. Til at du at lese og skilja 2-3 målslige prinsipper som du ikke vil se for. Det er du føre for. Det er du føre for. Kanskje ikke jeg forklarer det akkurat hvordan det hong sammen, men du er føre for å skilja det. Bare vi lese det, og lese det, så ordentlig for det er så skilt du det. Og du hører det bare. Det er bare så. Jeg kom en tog, hvorka en ikke satt. Og hvorka en ikke satt, og hoksande hatt. Fiktiva tal eller hoksande hatt. Og mon av sagnora endingen og i ørene 3 personer øyntal, nu tog.
Det är det hela, det är bara det. Ja. Og jeg lyser jo mens tingene her. Altså, tingene var jo ikke livende i enskund mal i 611. Tar måtte færa 300-400 år, de måtte atter til 1100-1200-tallet jeg finner det. Og så til dem de og thou og så, det var ikke til i 1100-1200-tallet, det var holdt atter i 800. Det er edelig gammalt, men tar tog det allikevel. Det skulde tog jeg det var bruk for det. Og så husker jeg som så, ja, hvis jeg tar hvis tar gjør det til, og en skal Bibelen stender enn 400 år 17, ja, så gjør jeg det også før. Det er det som jeg har kjent fri for å gjøre, og det var rett å gjøre det. Jeg måtte bakke atter fra det, fikk et rævlt all opp i andanen, men så ber jeg, og trodde det her, og herren gav meg en dreim her, som trodde menn kom inn, og en skriver i markene, hevurst, og så sier han, men du skal bruka hevurst, og så røster seg oppe for utdatter. Trodde menn, akkurat som herren for ønkler. Det var ikke herren allegal. Men dreimen var for god, han var til å vise meg nekka. Ja. Ja. Men at det kunne være ønklar, ja, det tror vi så sannelig. Tvær av dem var ønklar gusser.